Først så vil jeg si takk til dere som har møtt opp her i dag. Og så vil jeg takke til 3. mai for at de ønsker å høre på meg. Og også dere selvfølgelig. Og det jeg har å si i dag. Virkelig jeg håper det går bra. Siden det er første gang jeg står for mennesker på den måten jeg skal tale. Det var egentlig noe jeg aldri så for meg skulle skje. Før barnevernet trampet inn i livet mitt for andre gangen. Innenfor 32 år. Men jeg kanskje burde fortelle litt om meg selv. Jeg heter Ken Joar Olsen. Jeg er nå blitt 41 år. Og nå står jeg her som et tidligere barnevernsbarn. Men mest av alt som en pappa. Med en lang erfaring på hva en offentlig omsorg kan gjøre ved et menneske. Og ifølge statistikken gjør vi 80% av barn som får en omsorg i det offentlige. Og ikke for å få medlidenhet, men fordi jeg skjønner noe må gjøres. Jeg kan starte med å si at jeg har fått en helt annen respekt for min mamma. Og det min mamma kjempet imot da hun levde og var i kamp med barnevernet for meg. Så min største respekt for de kjempende foreldrene som jeg møtte opp i dag. Og også til de som av ulike årsaker ikke er her i dag. Dere er sterke. Jeg er født i Ålesund, hvor jeg bodde på en liten øy. Hvor alle kjenner alle til jeg var 9 år gammel. Min mamma var alene. Mamma med stor biologisk familie, som aldri har reagert merkbart på min mammas omsorg av meg. De har heller aldri ringt barnevernet. Jeg var som en hver annen 9-åring, gikk på skolen, og på fritiden likte å fiske og skyte med pil og bue, sparke fotball og så videre. Hva med mine mannlige rollemodeller, som så ble min bestefar og onkler? Jeg påstår ikke at min mamma var perfekt, men jeg husker henne som en god og kjærlig omsorgsperson. Og jeg var det første barnet hennes, samt hun var alene mamma. Men jeg kan ikke ha litt så stor omsorgssvikt den gangen. Men da mamma tar meg med til Danmark, og ca. 14 dager etter vi kom dit, ble jeg akutt plassert av barnevernet. Det er nøyaktig det samme som barnevernet. Og det er så en historie i seg selv. Man kan si at de neste 7 år som jeg lever under den offentlige omsorgen, den har preget meg i de grader. Institusjoner og fosterhjem, hvor jeg ble utsatt for både vold og overgrep av folk som ikke engang var med meg av lyst, men fordi de fikk lønn for det. Og det får små barn til å slite med voksne mennesker, for man mister troen på de ville noe godt. Som mange andre under barnevernet får jeg ikke gått grunnskolen på en vanlig måte med fullt pensum, og jeg ender opp som en fengselsdømt 16-åring. Med en dom på 18 måneder, som er en av de mange dommerne jeg soner. Og jeg på ikke noen måte sier jeg at det ikke er mine egne dumme valg jeg tok, men jeg tok det med de sinne og verktøyer som min oppvekst hadde gitt meg. Som barnevernet sier, så er man jo ikke bedre enn det miljøet man vokser opp i. Hvis de hadde en grunn til å ta meg, så hadde de hatt 7 år på å rette opp i mine skader. Det hadde de altså ikke klart. Og dette som med tanke på den største skaden jeg slet med, var som en stor del andre enebarn hos enslige foreldre. Jeg var sikkert litt bortskjemt eller vant til å kunne oppnå ting ved å mase eller plage min mamma. Men på 7 år har barnevernet og offentlig omsorg altså ikke oppnådd mer enn at jeg ender opp som en overgriper eller voldsmann, raner og rusbruker, i stedet for et offer som de angivelig fjernet meg som. Husk at jeg er langt fra den eneste med denne bakgrunnen. Hvilket jo bare er et eksempel, sier litt, ettersom 3 av 10 innsatte i norske fengsler var i kontakt med barnevernet før de fylte 16 år. Det er det tall for 2004. På daværende tidspunkt er 3 av 10 innsatte ikke nordmenn heller. Det vil altså si ca. halvparten av norske innsatte har hatt med barnevernet å gjøre før de fylte 16 år. Det samme året, 2004, da ble jeg utvist fra Danmark til Norge og får min siste dom for voldelig kriminalitet. Og i 2012 da møter jeg min nåværende samboer og forlater så også den MC-klubben jeg har vært medlem av i over 10 år. Og kan her komme med et innspill. Kan være at mange mener at kriminalitet er det MC-miljøet driver med, men for meg var det omvendt. Jeg møtte mennesker som aksepterte meg, og samtidig respekterte meg på mange forskjellige plan.
og for første gang på mange år hørte jeg til et sted. Og det gjorde mye for min personlige utvikling. Så i 2014, der er det lykkens år, der får jeg beskjed om jeg skal bli pappa. I januar 2015, der får vi den vakreste prinsessa. Selv om jeg som mange andre tidligere barnevernsbarn sliter med dårlig helse, eller jeg får i hvert fall et hjerteinfarkt i november måned. Det er ingenting oppi all den gleden over vores kommende barn. 2 dager etter fødselen står jeg og pakker bilsetet, da jeg skal hente begge jentene mine på sykehuset. Jeg får en telefon fra barnevernslederen Arnfinn Heimstad i Lørenskog kommune om at de har hentet jentene mine på sykehuset og anbefaler meg å kontakte en advokat. Det er alt hva jeg får vite. Og for å være ærlig så kunne jeg stå her og snakke i timesvis om både egen sak, fortid og mitt liv. Men jeg har ikke all verdens tid. Og jeg vil innom det som er det viktigste for meg. Andre barn under barnevernet som druknes i denne maskinen. Om de vil bli i barnevernet, er det altså de smarteste. Og om de vil hjem, så vet de ikke sitt eget beste. Det er noe sludder. Det er ingen som lytter på de barna som vil hjem. De vet ikke hva de selv vil, men hvis de vil bli, så er de veldig smarte. Det er jo bare tull. Så jeg velger heller å prøve å gi de barna som aldri blir hørt, en stemme. Men dere skal vite at om fortiden min kan være interesse for å forhindre andre barn skal oppleve det som jeg og mange av de har vokst opp med. Og ettersom det er få som stadig vekk lever, og i hvert fall i frihet, viser det viktigheten av våre erfaringer. Så sagt så er jeg tilgjengelig etter på appellen og på Facebook. Og så kommer jeg til noe som irriterer meg, og føler det burde irritere mange flere. Det er noen som blir kalt barnevernsproffene i Norge. Det er den politikerne lytter til. De er håndplukket og veldresserte i noe som heter Forandringsfabrikken. De er ikke representative for barn som fjernes fra sitt hjem urettmessig. De er tvert imot noen som trengte å få hjelp. Og på den måten så er de i utgangspunktet foreldre- og familiefiendtlige. Hvilket også går igjen da mange av dem blir utdannede sosionomer eller barnevernspedagoger. Med et ubehagelig snevert syn. Man blir ikke barnevernsproff ved å ringe barnevernet ifra en dysfunksjonell familie som 15-årig. Og så kommer man i et fosterhjem hvor det er hester og gode fritidsmuligheter. Det er bare tull og vås. Det er det unge mennesker som misbrukes i en bransje hvor vores barn er den varen som omsettes. Å bli barnevernsproff på 3 år, det er like tåpelig som å bli spesialist på barneoppdragelse og omsorgssvikt på 3 år, som barnevernspedagogerne gjør. Jeg husker en som sa til meg at når en bilmekaniker har mer utdannelse enn de som har makt til å bryte opp familier, så er det i seg selv sjokkerende. Og det er vel ikke noe som er mye mer riktig enn det. Som jeg vet, og det svarer jo til statistikken, så er det innenfor barnevernet at omsorgssvikt ofte foregår. Det er der jeg i hvert fall opplevde vold, misbruk, rus og ikke minst svikt fra voksne mennesker, som skaper tillitsproblemer. Og for mange gutter så ender det i utagerende og negativ oppførsel, og for jenter ender det ofte i inneslutning, selvskadning og bekreftelsesbehov, som ofte forsøkes dekket i ukritiske og tidlige seksuelle bekjentskaper, på eller utenfor institusjonene. Og til felles for begge kjønn kommer starten på bruk av rus og kriminalitet av forskjellige slag. Og når det kommer til å bedre barnevernet, da vil jeg gjerne sitere min nå avdøde bestefar, som er viktigere enn man kan innse når man ikke har vært fratatt kontakten. Besteforeldre er kjempeviktige. Men han sa til meg i en annen situasjon om å forbedre noe som var galt. Man kan alltid slappe på gamle bukser, men de blir aldri like så sterke som et par nye. Og helt til sist så vil jeg be alle om å holde 1 minutt stillhet for alle de ofrene. Dessverre er dette ikke få, som barnevernet av ulike årsaker har skyld i ikke er blant oss i dag.
meg. Så må dere ha en fortsatt fin helg.